5. Hvorfor gir jeg 5? Vent litt. Jeg skal drepe spaden. What? Ok, spade. Kom igjen, spade. 43. Jeg gæren med spaden. Kristian, du skadet meg 2 ganger. Med spaden. Jeg tok du skadet med... Du skadet med ned, og så off. Du, jeg udødelig, ok. Det er bjørn. Ok. Åh, du drepte meg, men du hadde ikke det. Det var så kul, da. Det er veldig kul.